det ble godt. De skaper hjem her, for dem som bor her. Og så litt kaffe må vi ha. Vi har jo fokus på at måltid skal være koselig og hyggelig og sånn som vi vil ha det hjemme. Altså, jeg kan ikke ofte i min tid. Det skal være et hjem, og de skal være med og bak, de skal være med og rydde bordet. Nå vær så god. Mat spiller jo en superviktig rolle. Det gjør det for alle som bor her, det er for alle oss andre. Da skal vi se her. Vi har fått meny fra kjøkkenet. Ja. Når vi sender ut menyene, så får vi tilbakemelding ganske kjapt om det er noen som ønsker noe annet eller vi ikke vil ha det som vi har. Og da innordrer vi å sette det og lage det de ønsker. Jeg synes maten er så god. Det er mat som de er vant med hjemme tilfra. Vi får jo skreddersydde produkt. Lapskaus og kjøttsuppe og steik og... Jeg er hjemme. Kjenner som man er hjemmelaget, ja. Ja. Være med å lage eksempelvis rømgrøt ifra... Der rømmen kom ifra hjemgården til en pasient. Kjærlighet er ikke mindre nå. Her går det å være. Kan du si nesten da vi treffet hverandre. Og jeg føler meg trygg. Mye tryggere når jeg er her enn når jeg er hjemme, kan du si. Mye trykker. Og da er de noe så snill og greit. Jeg får jo kaffe hos dem hver dag jeg også. Vi har ikke noe mer enn alle andre sykehjem i Norge. Men folk tror det fordi vi får til mye mer.